i morgen, så i dag den 1. juni, så jeg bare tenkte å kanskje vise til dere hva jeg skal gjøre i dag. Og så skal jeg prøve å snakke kun norsk. Vi skal selv ikke tid til meg. Det nesten klokka 9 nå, og jeg har en møte på jobb klokka 10, så jeg må dra veldig snart. Men før jeg gjør det, må jeg ringe noen. Happy birthday, Dai! Hello! Thank you! Kaya na lang kayo para sa akin. Bye-bye. Bye-bye. Ingat, ingat. Bye-bye. Ingat. Bye. Okay, nå starter vi med kunnors. I don't need to think about it. There's nothing in this world that we can't do. Flowers even mad about it. Det litt overcast. Oh my gosh, I forgot how to. Jeg glemte hva overcast heter på norsk. Men jeg skal finne det ut. Cause it can't blow like you don't. I don't see a way around it. Cause everything has led me straight to you. It's nothing new. Baby, I'm outside. Been thinking about you all night. Been thinking it ain't right if you and me only see us in our dreams. I'm outside. Been thinking about you all night. Jeg fant dette stedet nå, under treet. Men i dag er så en fin bar, at jeg tenkte å bare slappe av litt. Her i nærheten av Astrup Fearnley museet, skal vi ha litt på en stund. Og etterpå skal jeg se om jeg kan finne shorts, fordi jeg trenger shorts. Jeg har ingen shorts. Hører den bølgen? Endelig hjemme. Jeg klarte å kjøpe litt klær, fordi jeg har ingen sommerklær. Her i Norge, sommerklærne mine er fortsatt i Østerrike, og jeg trodde at jeg kunne fly til Østerrike for å hente klærne mine, men det går ikke. Så da måtte jeg kjøpe litt klær, ikke så mange, for
Fordi jeg håper at jeg kan fly til Østerrike kanskje om en måned eller to måneder. Jeg vet ikke helt. Men jeg trenger klær nå. Det blir veldig varmt. Ikke så varmt som i Østerrike. Men 25 grader er allerede varmt nok for å ha på seg kanskje shorts. Og ikke stram jeans. Ikke sant? Husker dere da jeg gikk til jobb? Visste jeg ikke hvordan man sier overcast på norsk. Og nå har jeg fått en e-post fra Norwegian Class 101. De sender meg en e-post hver dag med word of the day. Så det forskjellige ord. Og i dag word of the day. Overskyet. Nå blir jeg litt paranoid. Det litt skummelt. Det akkurat dette ordet jeg visste ikke. Og nå har de sendt meg denne e-posten, så ja. Det litt skummelt. Da spiser jeg noe lunsj. Litt for sent, men det går helt fint. Da har jeg litt ris, kylling, og så tomater med salt og oregano. Mens jeg spiser, ser jeg også på Netflix Itaewon Class. Jeg har egentlig allerede sett på denne koreanske dramaen, men jeg likte den så godt at jeg bestemte meg å se på den igjen. Selv om jeg forstår ikke koreansk, liker jeg alt mulig som koreansk, som for eksempel koreanske dramaer, også K-pop. Og mitt mål å lære koreansk når jeg blir ferdig med norsk. Så lykke til til meg! Jeg er ferdig med å vaske tallerkener og bestikk. Men jeg vet ikke helt hvordan man sier det. Jeg må sjekke hva det riktige uttrykket er. Så på din ordbok.no står det at do the dishes ta opp vasken. Eller vaske opp. Da kan jeg si at jeg er ferdig nå med å vaske opp. Eller da er jeg ferdig med å ta opp vasken. Stemmer det? Jeg lærer hver dag nye ord. Jeg hadde noe litt koselig på sofaen. Og med vann. Og jeg skal bare fortsette med Itaewon Class episode nummer 5. Og etterpå vet jeg ikke helt hva jeg skal gjøre. Det nå klokka 4, så kjæresten min skulle komme veldig snart fra jobb. Og etterpå skal vi bare se om vi kan gjøre noe sammen. Kanskje gå ut. Eller bare spise litt sammen. Kanskje litt kake. Vi får se. Går det bra? Yes. Jeg har fått en ny bukse. Jeg tror vi har litt problem. Jeg vet ikke helt om jeg er fornøyd med disse buksene. Men jeg liker belte. Jeg synes det litt for mye fabrik.
Kanskje jeg skulle ha bestilt en størrelse mindre. Nå jeg litt trist. Så spiser jeg middag nå, eller kveldsmat. Jeg trenger litt mer, så jeg tok litt ris igjen også. Gulrot. Nå er jeg med. Jeg har alltid plass for kake. Hei folkens, jeg synes at det er greit for nå. Det er nå klokka 12. Jeg håper at dere likte denne videoen. Bare si fra hvis dere er interessert å se flere norske vlogger. Jeg vet ikke. Ja, men jeg tror det er også en god øvelse for meg. Takk for det. Jeg har også lært mange nye ord. Så ja. Da sier jeg godnatt, ha det bra, og vi ses i neste video. Ha det bra!